så du tror det stille på Elkjøp om natta? Selvfølgelig ikke. Vi lever ganske hektiske liv når dere ikke her. Og hvem vi? Vi kan begynne med denne fyren. Tabby. 11 tommer ekte vennskap og kjærlighet til alle, bortsett fra seg selv. Og bak ham, Carl. Kombiskapet. Saksofonist, kjempefyr. Kulere enn få. Følg ballen, og der selfie. Blogger, hipster, et råskinn til å spille pingpong, og smartere enn du tror. Så det stebroren henne, Smarty. Han hjelper med å holde formen. Kjente merkevarer til lave priser krever mye av meg i hverdagen, skal jeg si deg. Carl er navnet forresten. Og den nye fyren, veldig liten, men får stemme. Mennesker, løp! Altså, vi skal liksom ikke drive og løpe rundt. Så, veldig kjapt. Lena sammen med Xti, og det der Smarties ultra HD kjæreste Tina. Og, whoops, har ikke tid. Se snart. Velkommen til Elkjøp. Kjente merkevarer til lave priser.